SIS er et EU-prosjekt og står for Science Education for Action and Engagement Towards Sustainability. Prosjektet ledes av Institutt for Lærerutdanning og Skoleforskning. SIS bruker open schooling som grep, og det innebærer at skolen samarbeider med lokale myndigheter, organisasjoner og næringsliv om å bringe elever inn i relevante og autentiske læringssituasjoner. Elever skal oppleve at de mestrer og får kompetanse i å bruke kunnskap i komplekse miljøspørsmål, og på den måten at skolen blir en sentral aktør i de store samfunnsendringene som kommer.